akkurat, og der han klar. Så åker vi tilbake. Kan du ha handa på den her da, om ikke han henger så, at han løs da? Ja, og der han klar. Trer vi uren, og så drar vi ned den. Og kjører ned den så, og så trykker du på den knappen tilbake, og så han I hvileleget.